Starten. Vi er i gang. Forsiktig innledning av nummer 1, Linn Rappa. 2-8-11-4, Almer og Dina at Dosa, de kjappeste. Bak disse har vi nummer 3, Elisett Mommi. Deretter 10 til vann sin, utbakt den med nummer 1, Linn Rappa. I sporen har vi 11, Mobraga 6, Valosa. På den første svingen så overtar 8, Dosa, føringen. Han bak seg 4, Almer og Dina ut for den... Nummer 3, Løsset Momi, bak den 10 til vann sin, og bak den nummer 1, Linn Rappa, tredje innvendig for 2 watt, Erle. 3, Løsset Momi, fortsetter fremmarsjen, kommer opp til 8, Dosa, 10 til vann sin, skygger Løsset Momi, leder egen av 4, Almer og Dina, tredje utvendig igjen, Linn Rappa, innenfor den nummer 2 watt, Erle. 3, 11, Mobraga, som innenfor seg i Sorana, 500 meter etter 27. Stadig vekk med en pigg 8, Dosa der fremme. Løsset Momi befinner seg utvendig til Tuvan sin, fint med han utvendig bak den igjen, Linn Rappa bak den igjen, Elve Mobraga bak den, så har vi alle bakerst i hans spor nummer 6, Valosa, foran den så har vi 12 Vestpol dronninga. Anita Wallstad fortsatt i feringen, 1200 fra mål med 8 Dosa, 8 Dosa som jager sin første. Elve Mobraga galopperer. Fortsatt en Løsset Momi som er utvendig lederen opp mot de første 1000, settes til 27,8. Bra fart i V65 igjen. Nummer 8 Dosa er i føringen 8 Dosa, 3 Løsset Momi bak til 4 Almer og Dina. Tito Vansin i andre utvendig, tredje utvendig igjen, Linn Rappa, fjerde utvendig, skystomne stjerna ut i spoene med en 12 Vestpoldronninga, får med seg 6 Valosa. Lederen 4 Almer og Dina, bak den 2 Watt eller bak den Isorana, stikket til 11 Mobraga. Så er også Tito Vansin på gang, får med seg en Linn Rappa. 8 Dosa med 4 Almer og Dina i ryggen, 3 Løsset Momi ut med den via sporene. Tito Vansin har med seg en Linn Rappa i sporene, også 12 Vestpoldronninga som bremser seg over i galopp. 8 Dosa får besøk av Tito Vansin. Tito Vansin trekker knallhardt på 8 Dosa via sporene, fortsatt en Linn Rappa ut, for 3 Løsset Momi og nummer 4 Almer og Dina. 7 stommende stjerne altså ut i sporene, 6 Valosa i sporene, men det 10 Vansin så langt. Tito Vansin som overtar 500 meter har gått nå etter 27. Tito Vansin, 8 Dosa, nærmest der etter 4 Almer og Dina, 1 Linn Rappa, vi har spående 7, stomne stjerna, 6 Valosa. Tito Vansin har fått sin 2 lengder til 8 Dosa, der etter 4 Almer og Dina, 1 Linn Rappa, der etter 7 stomne stjerna. Ut i oppløpet, Tito Vansin kommer først, Tito Vansin og lengder foran de andre. 8 Dosa fortsatt nærmest, 1 Linn Rappa fortsatt med. 7 Somnestjerne gjør det bra. Det handler om Tito Vansin fortsatt er fremme. 4 Almer og Dina tar opp jakten. Nummer 1 Linn Rappa sliter litt tempomessig. Det er Tito Vansin som kommer. 4 Almer og Dina. En ordentlig smell. Tito Vansin, 4 Almer og Dina på siden. 4 Almer og Dina, en firersmør som har vunnet en gang før og vinner igjen. 4 Almer og Dina. Det begynner med en smell. Vinner foran Tito Vansin, 3D1 Linn Rappa.